Hallo? Ok, nå er Linnea Myhre ikke tilbake på YouTube, men jeg er her akkurat nå. Hvis det er ekko her, så er det bare fordi jeg har flyttet, og jeg har fortsatt ikke kommet helt i orden enda. Det er så mye ting som skal inn på veggene her, så hvis det er ekko, så er det noe ekko da. Og det gjenspeiler jo personligheten min på en måte, så det er jo helt greit. Nå har jeg jobbet veldig mye over veldig lang tid. Jeg har ikke hatt tid til å sette meg ned og gjøre noe som jeg synes er gøy. Men det er en ting som jeg hele tiden har hatt lyst til å få til å gjøre. En hobbyvirksomhet som i hadde i min tidlige barndom, sånn typ ca. 2002, da drev vi en god del med å lage noe som heter gelélys. Altså, før i tida så pleide man da når man kjedde seg, og ikke da nesten, altså internet hadde kommet til, så det da holdt vi i hvert fall, der jeg kommer fra, veldig mye på med gelélys. Og det som da er greie, er jo da at du kan lage sånne nydelige lys som dette, sant? Og så kan du da ha det du vil oppi. Nå har jo jeg liksom innredet min egen leilighet helt from scratch. Det blir ikke noe house tour, det kan vi bare si med en gang. Det skjer ikke. Men jeg har veldig lyst å ha gelélys i hele huset, og derfor gikk jeg rett og slett og kjøpte inn 1,3 liter gelé som skal varmes opp. Det jeg husker da, for jeg begynte å tenke sånn, hva er det med man egentlig putta oppi gelélys på 2000-tallet? For jeg ville jo ha det så autentisk som overhovedet mulig. Jeg ville jo ha nostalgi. Og da gikk jeg rett og slett på Nille og kjøpte dekorsteiner som er bare av glass. Det husker jeg at vi hadde oppi våre gelélys. Og rosa dekosand, sånn som mange bruker i husene sine enda til å liksom kjøre opp i glasset da. Sånn, sant? Og så et telys oppå. Det er noe som synes er fint. Veka. Jeg har litt glitter her. Det er mye som kan puttes oppi da. Så da tenkte jeg rett og slett at jeg skulle begynne på dette her, prosjektet her. Jeg husker ikke helt hvordan vi gjør det. Men altså, det kan ikke være så vanskelig. Det er nå bare å sette den på en kokeplate eller noe sånt. Ja, vi prøver. Jeg kan bare si det med en gang da, at jeg har litt dårlig selvtillit på det kjøkkenet her. Litt sånn fint her, men det er så innmari kvitt IKEA etter da. Så jeg må ha forløst det på en annen måte, men det er ikke første prioritet. Nå skal vi lage gelélys, det er første prioritet i dag. Nå har jeg googlet litt rann, bare for å finne ut hvordan man skal gjøre dette her. Jeg har også tatt med mitt fineste antrekk i dag, ullundertøy og tights. For det er ikke vitsig å late som at man går rundt i finklær hjemme, for det gjør man jo ikke. Ok, men da er det bare... Dette er ikke, den står ikke til pynt. Jeg er ikke en sånn som har en Le Creuset-kjele til pynt. Det var et feil trinn, og nå satt den inn i skapet. Men det som da skal skje er at du skal lage et vannbad, basically. Så da kjører jeg litt vann oppi der. Sett det på vann. Og så er da spørsmålet, har jeg noe? Det har jeg jo glemt litt. Går det igjen? Ja, det var noe. Og så har jeg da kjøpt også noen glass som skal være veldig fine til disse. Både i den sizen, men også litt mindre. Og så står det at det er veldig viktig at glassene er helt rene. Vi kjører i gang her. Så her har vi da veke da. Så er det alle disse veketingene her. Da har vi en god klunk med gelé her. Så satt den bare oppi, for nå er den varm da, sikkert. Åh, selvfølgelig. Had one job. Og da er jo spørsmålet da, mens den står der og skal smelte, så kan vi begynne å på en måte fylle glasset hvis man har lyst til å ha noe i bunnen, for eksempel. For det vil man jo, at man har lyst på et nydelig glass med liksom litt sånn steiner og sånn i bunnen. Da er det bare å kjøre opp i noen nydelige dekosteiner. Den. Fy faen, så jævlig støkt. Ok, nå snakker vi her. Nå... Nå begynner dette å bli... Men det er fortsatt ganske store klumper, så det er jo... Ja, det er jo som kokosjokolade da, eller smør eller sånt, og du må være litt tålmodig sånn at alt er smeltet. Eller skal jeg liksom, for jeg har ikke lyst til å på en måte helle oppi, og så blir det sånne lange slimgreier og sånn. Eller burde det? Vi kan prøve ett. Vi bare tester. Og så får vi bare håpe at så er det går ikke det ut. Åh, jeg blir redd! Jeg er så redd for å brenne meg også! Nei, det er ikke. Jeg er ikke redd for å brenne meg. Jeg er bare redd for å gjøre feil. Sånn at de kaster bort dyrbar gelé, for det er at det skal dere vite, den her koster 400 kroner. Koster å være kald. Så må vi også da huske på disse vekene som vi skal da sette ned etterpå, før det stivner, sant? For det er jo sikkert viktig å være litt rask også. Nei, her, nå må jeg være tålmodig. Fordi at det som også kan bli et problem, og det husker jeg, hvis ikke du på en måte er tålmodig nok, så blir det sånne luftbobler i det også, og det er jo ikke noe fint, sant? Du vil jo at det skal være så klart som mulig. Det handler sikkert om riktig temperatur, da. Ja, turns liquid, ca. 85 grader. Det kan jeg jo sjekke, da, for jeg har jo sånn temperaturmål, da.
altså dette tar altså så lang tid at nå har jeg begynt å kjede meg. Nå har jeg begynt å lese litt i den nye boka mi. Det er jo trist, men sånn har det blitt. Ok, nå kjører jeg bare oppi. Shhh! Stop harassing me, i Sastian. Jeg tror jeg må bare liksom rett og slett... Ja, der ser du dette. Helvete, så blir det sånne tråder på siden. Jeg må sette opp i denne veken. For det stivner jo fort, og det stivner fort som faen, vet du. Åh! Helvete, altså! Nei! Ok, jeg prøver på nytt. Jeg prøver på denne. Nå setter jeg opp i veka. Det er allerede stivnet, så beka blir jo helt feil sted. Faen også. Ser dere her, så er det sånn der tråd allerede. Dette er de akkurat samme problemene som vi hadde før. Det er ingenting som har blitt bedre. And even if it's raining. Se der, ja. It's a masterpiece. Og så må man bare holde veken litt. Dette var mye vanskeligere enn jeg hadde tenkt. Jeg tenkte at nå er jeg voksen, nå skal jeg få til dette. La være å gjøre alle de feilene som jeg gjorde som barn da, og så gjør jeg alle de samme feilene. Det er ikke så dumt, tror du. Ok, vi tester den i. Og da tar vi den her. Se på dette da, det er jo helt nydelig. Dette er jo det fineste jeg har sett i hele mitt liv. Se på det. Ah, nei! Hvordan skal jeg holde veken oppe da? Det er jo helt umulig. Ok, i og med at nå er det jo uansett, står og venter på det jævla. Geléen kan jo likevel vise. Det blir ikke noe house tour, det kan vi bare si med en gang. Det skjer ikke. Det lille jeg har av leilighet, det er rett og slett. Litt rosa igjen. Gi meg alle detaljene i boka, som ikke er den ferdige versjonen. Den er helt annen tekstur på den opprinnelige. Den kommer snart. Kaffetablebok. Hvem bryr seg? Ok, det jeg tenkte vi skulle gjøre nå, er at vi skal ta oppi litt glitter. Et økologisk rainbow glow chunky glitter. Så da skal jeg bare faktisk tilsette oppi. Faen, nå kommer det sånn lite sånn oksygenlagen på toppen. Så er det sånn masse bobler, det vil jeg jo ikke ha. Da skal jeg ha en som er rein glitter, tenker jeg. Å fy faen, så fint! Herregud, i døde! Er det mulig å lage noe finere kunst enn dette her? Neppe, altså. Åja, men veka har allerede dotta der, den er jo grei. Bye! Nå må jeg bare bruke opp geléen her, for nå er det slitt igjen. Jeg tror liksom, jo mer koken, jo mer liksom kaotisk blir det da. Fy faen, så fint! Ikke dette er noe av det fineste man har sett, men det som er dumt da, er jo at nå det har lagt sånne luftbobler der. Se på de andre, de er ikke sånn. De andre er ganske klare. Jeg er altså så fornøyd. Det kunne ikke gått bedre. Eller det kunne gått bedre. Alle lys kan ikke være like vakre i livet. Og det er jo litt av skjermen at de skal være litt stygge og så skjelle lysene. Det ble i alt 4 glass. Jeg brukte cirka halvparten av den her. Burde jo egentlig tatt alle om gangen, vet du. Fordi at jeg kommer jo ikke til å gjøre dette en gang til. Eller kommer jeg til å gjøre det? Jeg vet ikke. Nå har jeg i hvert fall erfaringer. Jeg har selvt liten. Og så skal disse sikkert avkjøles da. Og så kan jeg vise resultatet når de er ferdige. Og de kan stå i hylla som... Et møblemang, nei det heter det ikke, dekor i mitt nye hjem. Ok, nå er det dagen etterpå. Nå har geléen fått stivnet av altså det. Det tok faktisk ganske kort tid altså. Men nå har det også fått synket litt sånn mentalt hvordan dette her egentlig gikk. For det vi da ser her er jo da, se på disse her. Den er fin, men det er veldig mye sånn, så du ser ikke gjennom geléen. Så det er veldig mye blodbord øverst der. Samme gjelder den her egentlig, og så var det 2 sånne veker oppi. Jeg styrer veldig med den her altså. Og så er veka også alt for langt ut. Jeg fikk tips med mamma når jeg snakket med motor på telefonen etterpå, at jeg burde brukt teip eller blyant eller noe sånt opp teipet over, sånn at veka kunne holde seg da. Så det kan jeg ta selvkritikk på, men så over til de faktisk fine lysene. Altså, med litt sånn sand i bunnen, og så bare sånn nydelige bobler midt inni her. Altså, det er det fineste jeg har sett, det er det faktisk. Og så er det litt dette her. Jeg har litt skjev veke her også. Jeg har mye å gå på, men alt i alt så må jeg si at dette gikk så bra. Herregud, kanskje jeg skal brenne, det skal jeg gjøre. Jeg skal sette fyr på den ene her. Nå skal jeg spise frokost, og da hadde jeg uansett kommet til å tenne lys, for det er det faen også. Jeg skjønner meg ikke på folk som ikke tenner lys i hverdagen. Det er jo faen meg, det er livsviktig for min psykiske helse. Da skal vi tenne her, se hvordan det blir. Hvis jeg hadde slukket noe,
Jeg har gått og lagt med han, men det ser ut som at det går bra. Ja, så da er det bare å følge med på min gelé-lyskanal fremover, for at her ser det mye gøy. Nei, det er ikke sikkert at det gjør det, men dere kan jo følge likevel. Hvis dere ønsker det da, for det kommer litt ting, det vet jeg. Ok, da skal jeg lage meg litt frokost, kose meg med lyset mitt. Så, ja, det er det styggeste også, det er det styggeste. Men det er også litt fint, ja. Ok, snakk om internett.